Are you hurt? I'm for dead in now. Per Willy? Han har en... Is this okay? No? Medical attention because... The storm? Yeah. Hello. Silent. How long ago? How many days? 1 month. One month ago. One month ago. Okay. One month. Because he slipped off the mountain and he. Yeah. This is gonna need antibiotics. Yes. Yeah. I don't have antibiotics with me here. I'm sorry. Okay, no problem. But then I will clean this and bandage it. Han har en infeksjon I et sår. Skiftet på såret og renset det litt. Men du får ikke rense. Det ikke noe rense utvendig. Det inni det som problemet. Og kutt opp det der. Oi, jeg kan ikke stå på stranden. Jeg bare borte og kutt opp og skjære under fotplatt. Are you okay? Okay. Sover mer enn oss. Ja, det akkurat det. Og det hang bort på en måned. Jeg skal fortelle at det der gjør så vondt at du aner ikke. Ok, nå kommer den til igjen. Fy faen, det her virkelig non-stop, ass. Jeg har rett med. Ja, kjempegrøy. Gjør det.